første folk gjerne tenker på er tyveri, mistet eller tapt bagasje. Men det aller viktigste å huske på er at med forsikring så får du hjelp dersom du skulle bli syk eller skadet når du er på reise. Sykehusregninger og eventuelt en hjemtransport kan koste flere hundre tusen kroner. Og har du ikke forsikring, så må du betale fra egen lomme. Det som er viktig å tenke på er at du kjøper reiseforsikringen før du reiser på tur. Det er også viktig å sjekke vilkårene, for eksempel hvor lenge du kan være borte. Og om det er reservasjoner eller unntak i forsikringen hvis du skal drive på med aktiviteter som fjellklatring, dykking eller fallskjermhopping.